God dag og velkommen til en ny episode av Mitt første år. Mitt navn er Victor, og jeg studerer elektroingeniør på NTNU i Ålesund. Og morgens tema er jobbmuligheter. Som elektroingeniørutdanningen på NTNU så har du mulighet til å fordype deg i automasjon eller elkraft eller sensorsystemer. Og for eksempel hvis du velger automasjon, så har du mulighet til å jobbe på større prosjekter. Du kan jobbe i Nordsjøen, du kan jobbe på noen stor fabrikk med mye automatisering. Hvis du for eksempel går elkraft, så kan du regne på strømmer, for eksempel for nettet til Norge, eller du kan en kabel som skal ut i sjøen en plass, eller mye, i hvert fall innenfor det feltet også. Og sensorsystemer, så kan du hente inn data fra båter, så du styrer disse sensorene da. Men nå er tiden ute, og jeg håper du fikk noe ut av videoen, så snakkes vi til neste.